Hallo, hallo alle sammen. Welcome to this video on my YouTube channel. Velkommen til min YouTube-kanal video. Ja, stod opp litt tidlig da, i forhold til det jeg pleier å gjøre. Så nå skal jeg kjøpe litt telys igjen. Så liksom ikke jeg har nok det fra før, men tenkte at jeg skulle ha, i hvert fall kjøpe noe da. De har sånn på tilbud på jula nå. $60 for en 40 pakke rød telys. Så jeg tenkte jeg skulle i hvert fall kjøpe 3 stykker da. Jeg har egentlig 3 fra før, men det er jo kjekt å ha liksom når det er såpass billig, for det koster jo egentlig 99 kroner. Så ja, det er i hvert fall det som er planen. Jeg har endelig fått tak med lue. Dette blir bra. Selvsagt så hadde jeg jo glemt mine luer i bilen til min kjære da. Det er liksom ikke der de skal være. De skal liksom være på hodet da. Det er det. Så ja, resten av dagen vet jeg ikke hva som skjer egentlig, men får bare ta det som det kommer. Skal i hvert fall se resten av den der vacation i Europe. Jeg synes de filmene er kule også. Ganske morsomme. Jeg ble anbefalt å komme inn på TikTok. Jeg er litt skeptisk, men alle er jo tydeligvis på TikTok da. Så ja. Så jeg får se hva jeg gjør. Jeg synes det er så mye å henge med. Det jeg synes det er litt vanskelig. Men i hvert fall den dagen jeg får tak med TikTok da, så blir det på norsk. Ren norsk TikTok-kanal. Så ja. Så nå skal jeg på jula. Nei, jeg har vært på jula. Vent litt. Da har jeg fått tak med lue. Jeg hadde heldigvis 50 kroner 50 kroner i bonus, så det blir jo da 49 kroner, så det var jo flaks da. I stedet for å kjøpe det på 99 kroner, for det har jo tydeligvis gått opp i pris. Sist jeg kjøpte lue, så var jo den på 79 kroner. Så ja, det har gått fryktelig opp, altså. Så ja. Nei, jeg tok meg en liten matbit i går. Kjøpte sånn her kokt og røkt skinke. Som du bare steker i panna, og så er det liksom middagen. Det var godt det, altså. Men jeg tok det på stekepanna da. Så det blir da middagen til helgen. Jeg har jo brun saus. Jeg har dypfryst grønnsaker. Poteter trenger jeg ikke. Det trenger jeg ikke. Så ja da.
så jeg skal da få ta og sjekke litt ut også på TikTok. TikTok, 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 TikTok. Og da kan jeg jo også legge ut noen morsomme klipp også. Men da blir det på norsk. Så det er det som liksom er planen. Jeg føler at norsken blir litt bedre enn engelske. Jeg har jo en til YouTube-kanal da, som jeg bruker svært lite. Men jeg skulle jo kanskje brukt den. Jeg skulle nok det. Ja, kom hit i vei. Ups. Ja, det var ikke helt greit. Sånn skal man ikke gjøre det. Gå ut i veien og sånn, mens bilene kjører. Nei. Nå må vi skjerpe oss. Vi vil jo ikke ha noen ulykker her. Og så rett etter nyttår, liksom. Nei. Jeg tar meg det her. Jeg tror jeg skal ta dette her videre. Til høyre makter og bli kalt inn på teppet, eller på kontoret da. Så kanskje jeg får litt ordentlig tilsnakk. At sånt er ikke akseptabelt. Å bare gå ut i veien og ikke se seg for. Overhovedet ikke akseptabelt. Så ja, da er jeg da fremme til den ene stedet jeg skal til. Det er jo da Europris, om det står. Så nå er det bare å handle. Så nå skal jeg handle da. Det er tydeligvis. Jeg synes at det ikke er 8 timers, men det er 7 timers da. Men det gjør jo ingenting. Sånn. Da har jeg fått kjøpt det. Jeg tror... Hvor er jeg la denne kvitteringen nå? Den kom på 237. Ja, ja, jeg finner den opp. Det har vært kjekt å sette på den der kvitteringen. Jeg tror det stod 47 kroner. Jeg er litt usikker. Men i hvert fall, jeg har altså fått tak med lys da. Så det ble da 4 røde lys. Altså, de der T-lysa. De hadde bare 4 igjen. At man ikke kan ta vare på ting. Muligens jeg glemte den på butikken. Men i hvert fall så fikk jeg i hvert fall billig. Tror jeg da. Så ja da. Det var dagens gjøremål denne gangen her. Håper du likte denne videoen. Det blir også litt flere videoer etter hvert da. Også.
Jeg holder på også å få spilt GTA. Men jeg synes det sto noen sånne 24 timer, et eller annet sånt nå, på PlayStation. Så ja, alle vil jo ta sånn 24 timer før det er oppe og går. Ja. Så ja da, ha en riktig fin dag alle sammen. Oi, fysj av meg. Ja, ha en riktig fin dag alle sammen. Håper dere får en fin dag. Jeg skal prøve mitt beste. I'll do my best. Sånn som han er hovmesteren, grevinne og hovmesteren. Så ja da, ha en riktig fin dag alle sammen. Håper dere får en fin dag. Vi snakkes. Ha det!